I Sør-Asia, i Pakistan, India, Bangladesh, så finnes det politikere som vi kan dele inn i tre typer. Den første kaller vi for captain. Han er allermest drevet av ideologi og verdier. Den andre typen er en lord. Han bør seg mindre om ideologi, mer om å tilfredsstille folk i hjemdistriktet, ta vare på hjemdistriktet som har stemt på han. Den tredje politikeren er den som skiller seg mest fra vår del av verden. The boss. Denne type politiker er energisk, fremoverlent, og han bruker det han har av virkemidler for å bygge opp seg selv, fremme sin krets, sine støttespillere. Ganske ofte vil en boss ha en kriminell fortid fra før politikken, og virkemidlene som han bruker som politiker bærer og preger det. Bestikkelser og svarte penger er vanlig, men sammen med tvang og press for å skremme politiske konkurrenter, for eksempel. Det er ikke bare metoderne som kjennetegner denne typen boss-politiker. Det er også fremtoning. Og i fremtoning så lar han seg mye inspirere av amerikansk populærkultur, av mafia-filmene. Forbildene for klesstil og oppførsel finner boss-politikere ofte på TV-skjermen. Klassiske mafia-filmer som Gudfaren er fortsatt veldig populære. Mafia-fremtoningen fra filmene tar boss-politikeren med seg ut på gata. Han har gjerne blomst i knappehålet, beveger seg aldri noe sted uten solbriller, dyre klær, glattsleika hår, gjerne litt gull og bling. Så beveger han seg i flokk. På gata har han med seg en stor gruppe med muskler som inngir respekt. Trenden er at det blir stadig flere av denne typen politikere i Sør-Asia. Og kanskje er det et uttrykk for en tendens som vi ser i flere demokratier eller kvasidemokratier rundt om i verden, hvor såkalt sterke menn kommer til makten.